ennå det ikke helt over, selv om det går bedre, og vi fortsatt i en pandemi. Jeg vil på vegne av hele Oslo benytte denne anledningen til å takke dere for den jobben som dere har gjort gjennom hele pandemien. Dere har fulgt opp alle krav og retningslinjer. Dere har laget planer, gitt råd og systematisk informert godt og grundig, både gjennom WhatsApp og sosiale medier og til menigheten deres. Gjennom informasjonsarbeidet har dere skapt trygghet og sikret at folk forstår hva de kan gjøre og hva de ikke kan gjøre, og hvordan de kan hindre smitte og smittespredning. Dere har vært kjempegode, kjempeflinke, og dere har lykkes med dette arbeidet. Derfor har dere også hatt veldig lav smitte, som jo beviser hvor vellykket arbeidet deres har vært. Mange har mye å lære av deres menighet og de aktivitetene som dere har gjort. Og dere jobber jo ikke bare for å beskytte medlemmene i deres eget trossamfunn, men dere tar ansvar i nærmiljøet og hjelper de som trenger det. Dere tar et ansvar for hele samfunnet og for alle deres medmennesker. Tusen, tusen takk for det. Gjennom det arbeidet som dere har gjort, så har dere vært viktig for Oslo. Og det har vært viktig for at Oslo har også greid seg ganske bra gjennom pandemien. Og det har betydd mye for alle oss som bor i byen, men det har også betydd mye for hele landet. Og tusen takk også for den jobben som dere gjør for å endre verden til et bedre sted å bo og leve, gjennom ikke minst Humanity First. Gjennom matlevering til fattige, leksehjelp og hjelp og støtte både her i Oslo og mange steder i verden. Takk for at dere har så stort hjerte. Takk for at dere viser medmenneskelighet og respekt for menneskeverdet. Takk for at dere aktivt bidrar til å gjøre Oslo til en varmere, rausere og bedre plass for barn og barna våre å vokse opp i. Også bra for voksne. Men gjør vi en by bra for barn å vokse opp i, ja, så blir det en by som bra for oss alle sammen. Og for at vi alle skal kunne leve gode liv i byen vår. Det viktig nå fremover at vi alle klarer å løfte blikket litt. Og inkluderer, involverer og ser naboene og de rundt oss. For det mange som trenger deg nå, som trenger meg nå, og som trenger oss som fellesskap. Trenger vår kjærlighet og trenger vår tilstedeværelse. Inviter naboen på en kopp kaffe eller kopp te på verandaen eller på bakhagen. Gå en tur med noen, eller gå på butikken for noen og hjelpe til å handle for eksempel. For det etter at vi har vært nedstengt så lenge, at vi virkelig trenger hverandre kanskje enda mer enn før. Vi trenger alle sammen å vite at vi betyr noe, at vi blir sett, og at vi viktige for hverandre, og at vi også kan utgjøre en forskjell. Det nå vi kan og må involvere oss enda mer enn vi kanskje greide og maktet før pandemien. For kjærlighet som dere vet, å se, lytte og ta vare på hverandre. Vi lever i en verden med store utfordringer, både når det gjelder klima og miljø, kriger og konflikter. For kort tid siden kom en ny og også alarmerende rapport fra FNs klimapanel, som slår fast at klimakrisa nå, og vi må handle nå. Vi lever på mange måter også i en uforutsigbar verden, med store utfordringer, som jeg nevnte klima og miljø, store migrasjons- og flyktningstrømmer, kriger og konflikt. Bilder det mange av. Menneskerettighetene brytes hver dag og under press. Forskjellene mellom fattige og rike øker, og skaper konflikter og utrygghet. Vi opplever at høyreekstremismen i vekst i verden og i Europa. Vi vet at hatefulle holdninger og ytringer fører til grusomme handlinger og truer vårt demokrati, slik vi opplevde 22. juli 2011. Dette må vi stå sammen opp mot og finne styrken i det samholdet, og vi må sammen bekjempe hat og hatefulle ytringer. Vi må si ifra, og vi må si imot,
og vi må stå opp for hverandre. Tusen takk for at dere, hver og en av dere, hva dere gjør for Oslo. Og dere gjør også sammen, og hver for seg, for å styrke fellesskapet, skape tilhørighet, bygge tillit og skape trygghet i vårt samfunn og i vår by. Sammen er jeg helt sikker på at vi skal greie å komme oss igjennom pandemien og jobbe for et varmt og raust og inkluderende Oslo og en solidarisk verden med respekt for menneskeverdet og menneskerettighetene. Jeg føler meg overbevist om at vi sammen skal greie det. Og helt til slutt har jeg også lyst til å bare minne om at det er straks stortingsvalg. Så jeg anbefaler og oppmuntrer alle til å bruke stemmeretten sin, som er en viktig del av vårt demokrati. Og jeg håper at vi sammen kan gjøre dette valget til å være et valg for klima, rettferdighet og internasjonal solidaritet. Tusen takk for at jeg fikk komme, og som en litt så synlig tegn på min takknemlighet på vegne av byen, så har jeg lyst til å gi en liten blomst til deg. Vær så god, og så er det en liten oase fra Oslo kommune, som takk for den store jobben dere har gjort, spesielt de siste halvannet året, men i det hele tatt. Tusen, tusen takk. Takker ordføreren som tok tid for å komme inn. Nå ønsker vi besøke hos kunder. Ja. जज़ाकुमुल्लाह. आसमान का ख्याल रखना है, स्मितेवान नेतृत्व का ख्याल रखना है. मेयर ओस्लो अब जमाती तौर पे जो यहाँ तकरीर करने आई थी, अपना जमात की उसने तारीफ़ की है और अब वो अलविदा हो रही है जमात की तरफ से। ये मकामी मीडिया के लोग हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये मीडिया के लोग इसके साथ हैं, जो इनकी खबर भी आ जाएगी। ये
साहब हैं, ये जनरल सेक्रेटरी साहब हैं जो नुमाइंदगी करते हैं अमीर साहब की। अलविदा हो रही है जो जमात की तरफ से। जमात का शुक्रिया अदा किया है इसने और जमात की बहुत तारीफ़ की है कि खुलासा यही है कि जमात अहमदिया बहुत ताउन करने वाली जमात है। मुसीबत के दिनों में, कोविड के दिनों में जमात ने बहुत ताउन किया। तो ये था खुलासा इसकी तकरीर का जो इसने स्टेज पर बयान की और जमात अहमदिया की बहुत तारीफ़ की कि आप लोगों ने कवायद के मुताबिक, हुकूमत की मर्ज़ी के मुताबिक आपने इस अर्सा में मुसीबत के दिनों में ताउन किया है। तो इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।